Det er jo litt grått og kjedelig nå, men jeg skal jaggu bli svang på det hvis vi får dette til. Inngang der. Kasse her. Dette får du ikke med deg inn. Er du nøds i overhitt? Hvis dette går til helvete, da raser alt. Må jeg skifte om det går nå, da? Ja. Jeg gidder ikke diskutere med deg. Jeg tror du er så lurer, Aspen. Var det meg eller du? Nei, det er nok du. Ja.